år bak her. Det tørre og til dels fine forhold. Ja, det tørt. Ja, det veldig fine forhold. Det det. Hvordan ser forholdene ut så langt for din del? Nei, værvarslingen for god, så det veldig bra å være ute hele uka, så jeg har trua på at vi får gjort mye I løpet av 8-10 dager nå. Men det jo vært, det jo stort underskudd på nedbør, da. Og regn trenger vi. Så jeg veldig spent på når det kommer, og hvor hardt det kommer, og hvor lenge det varer. Og det jo en tendens til å, når først blir en værtype, så setter den seg. Så hvis det først får regn nå, så kan det bli langvarig. Så jeg veldig spent. Første dagen ute hos år I år? Ja, nå vi I gang med vårkornene. Så vi har gjørsla og ugrassprøyta høstkornene. Så nå det vårkornene. Tidlig på den I høstkornene? Ja, jeg holdt igjen litt på gjørslinga. Ja, det vil si jeg gjørsla høstveiten før, rett før påske. For den så jeg kom til å klare seg. Men høstbygget og høstrapsen ventet jeg med. Fordi jeg tenkte at hvis den ikke klarer seg, så jeg bør jeg vente med gjørslinga. Så tar jeg det med grunngjørsling på såpmaskinen når den tid kommer. Men nå gjørsla jeg I helgen, da, fordi jeg så at mesteparten har klart seg. Og så en annen ting også, at når plantene svake og det nattefrost og gjørsler tidlig da, altså det, noen ganger så blir det anbefalt for å stimulere til busking. Men samtidig så hvis vil det stresse plantene, så jeg valgte å da ikke gjørsle tidlig. Og den plantebøssen var jo såpass tett også, så hvis du overlever, så det nok planter, og da det ikke noe vits å stimulere til noe økt busking, etter min mening. Og hvilke utfordringer du opplever I forhold til overvintring på rapsen og bygget? Nei, det jo det som, altså den siste måneden nå med så kalde netter og kald luft og mye vind. Plantene svake fra vinteren, og så når vi får sånn værtype nå med veldig stor forskjell på natt og dagtemperatur, så det krevende for plantene, det stresser dem, og de svake fra før, så det blir bare vondt verre. Men også vi utsatt for mye beiting av hjortevilt, da. Så jeg har mye hard beiting. Høstbygg og høstverden går det ganske greit, men det verre med rapsen, fordi at disse hjortevilt, sånn som både hjort, Og rådyr, de beiter så snøtt, og de tar vekstpunktet. Og da det løpet kjørt. Men det ser ut som det berger. Ja, I hvert fall det meste, men jeg kommer ikke til å så I noe I den høstbygget, for det ikke noe som tidlig nok I forhold til at jeg skal ha det som forkultur til høsterapsen. Men jeg kommer til å så inn litt I høsterapsen, og da blir det antageligvis bygg. For det noen steder jeg har gått helt ut. Så direkte så jeg I noen månførende drog, og det har ikke vært heldig. Og da så jeg bygg. Fortell litt om vekstskift og planteproduksjonen din. Ja, jeg har 1300 mål med eid og leid, 100 mål gras, 1300 mål korn. Og så har jeg plogfritt jordarbeiding. På vårkornet så har jeg ikke høstpløyd på 30 år. Men jeg har drivet jo også hatt litt grunn høstpløying på høstveiten. Men nå som jeg har fått med ny års grubber, så vel planen også bare bruke grubben også til høstkornet. Da. Men ellers så prøver jeg å få inn raps, høstraps. Først og fremst høstraps og åkerbønner I vekstskiftet for å ha litt mer allsidig vekstskiftet. Hovedproduksjon jo beite fortidens matvete, det har vært. Men det trenger litt forgrøder og vekstskiftet. Så derfor prøver jeg å få inn raps og åkerbønner. Da. Hadde erter, men den ertelegda den ble jeg så lei. Og selv om nye sorter som Ingrid skal være bedre, så fikk jeg så mer enn nok. Av den ertelegda. Ja, nå det ute hos vår Kares, en relativt ny vårbeitesort. Hva bakgrunnen for det valget? Nei, altså jeg prøver å ta I bruk nye sorter da, når de kommer. Og så, jeg hadde Kares, den var vel så å si ny I fjor, og hadde veldig godt resultat med den dagens. Men så kom jo betong I år. Den har vært under oppformeringen, men nå den salt på vanlig måte, så jeg har fått tak I noe
betong, den, det vel en enda bedre matvetesort I forhold til prisgradering og proteininnhold. Så det, det blir veldig spennende. Jeg skal ha et par hundre mål av den også. Så blir det 400 mål med Kares. Så får vi se. Jeg, det har jo vært så mye diskusjoner om hvordan man skal gjørsle. Gjørsle til mat eller ikke. Men jeg har bestemt meg for å følge planen som var gjørsle til matkvalitet på vårveiten. Men på høstveiten så har jeg Sandarka, den, det jo en fôrvete, og der blir det jo gjørsling deretter. Og så kommer jeg til å bruke samme strategien på høstbygget. Og det vil si to gjørslinger, 40 kilo 22-3-10, og så 30 kilo 22-3-10. Og så i vårveten til mat så kommer jeg til å avslutte med opp til NS på flaggplassstadiet. Det planen. Men den kan jo korrigeres, men det for planen. Og hva sikter du mot javling på vårveten da? Nei, nå har jeg kommer til å bruke 2 kilo nitrogen mindre enn jeg pleier å gjøre, og da må jeg justere ned forventningene. Men jeg har, nok, jeg har lagt inn sånn mellom 500 og 600 kilo, litt ettersom hvordan skiftene hvis jeg vet liksom hvor det går an å ta ut store avlinger, så jeg har lagt meg på 600. Men, og da har jeg erfaring som tidligere at jeg kan ta større avlinger enn det, men jeg prøver å moderere litt da, i forhold til en dyregjørsla. Men det jo samtidig viktig å gjørsle, det fryktelig ergelig hvis den ryker proteininnholdet da. Så, ja, men du vet aldri. Ja, apropos arealer og arealhåndtering, så det både og på det du driver. Ja da, det er mye knot. Jeg har ifra 100, altså skiften fra 180 til 8 mål. Men jeg har, men, så det varierer veldig. Du har jo vært med på noe av knot I dag. Gjørsling jo en ting, men plantevern, der vel mye kunnskap I hodet ditt I forhold til hva som trengs? Nei, det jo mye kunnskap der, vet jeg ikke, men jeg jobber jo med plantevern da, I Norges fôr. Så det har jo vært en del av livet mitt de siste årene, det med plantevern. Og det med plantevern, så det går på, det jo riktig bruk og håndtering av plantevernmidler. Sånn at det det jeg jobber med da. Hvordan havna I den bransjen du har gjort? Nei, det, altså, for å ta arbeids, for å si karrieren min, så det begynte med at jeg skulle ha noe praksis I forbindelse med noen studier. Så jeg søkte noen praksis på den gangen jeg var I NLO. Så fikk jeg jobb som forsøkstekniker på Institutt for tekniske fag. Og drev med spørre, da kom havna jeg opp borti det med sprøyteteknikk, applikasjonsteknikk, sammen med en forsker, så jeg var på en måte assistenten til forskeren da. Hadde det praksisår der I et år, og så da jeg var ferdig med studiene, så søkte jeg meg til plantevernfirma. Det var også helt tilfeldig. Jeg søkte meg til plantevernfirma, et fransk firma, og så fikk jeg jobb der. Jeg jobbet der I 5 år, og så ble det slutt, for de skulle drive det kontoret fra København, eller fra Danmark da. Og så kjente jeg Frank Carling godt da, så jeg begynte å jobbe hos han, CF-maskinen. Ja, men det ble bare halvannet år da. Så fikk jeg tilbud om jobb I Norges fôr som produktsjef plantekultur, og da takket jeg ja til det. Ikke fordi at jeg ikke har trivdes I CF-maskinen og jobbet med folka der og med maskiner og redskap, men det med planter og planteproduksjon har nok ligget mitt hjerte nærme hele tiden. Sånn at jeg ble tilbudt jobb der som produktsjef plantekultur, så takket jeg ja til det. Og det var, der begynte jeg 1. mars I 1998. Så jeg har vært involvert I rådgiver som planteproduksjon da, hvor lenge blir det? 22-23 år. Hva går hverdagen ut på I den stillingen? Nei,
det skal være tilgjengelig for forhandlerne da, og selgerne, når de får spørsmål fra sine kunder som de ikke kan klare å svare på, så hender de seg til meg, håper om at jeg kan svare. Og det jo ikke alltid, men det jo sånn at jeg har jo et nettverk etter hvert, og kjenner jo importørene og tilbyggerne, så hvis jeg ikke har svar, så vet jeg hvor jeg skal henvende meg. Det blir jo til de som markedsfører preparatene i Norge, da. Så det med rådgivningen klarer vi å løse på en grei måte. Og så har vi jo et veldig godt samarbeid med Norsk Landbruksrådgivning, da. Det må sies. Erfaringer og sånn planlegger årets vekstsesong. Ja, det blir jo gå igjennom, se jo på. Altså alt blir jo planlagt. Først har du laget noen planer i huet, og så blir det jo å få det ned på skifteplan. Og så tar det derfra, og så er det jo i forhold til få inn mest mulig altså få åkerbønder og raps inn i mest mulig størst mulig del av arealet. Men det jo ikke alle skifter som det egnet til å ha det. Så det må se an litt randet da, hvordan det gjør det. Men ja, jeg må også prøve å, i og med at det drives på flere gårder, så må jeg prøve å være litt rasjonell i forhold til antall sorter og hvor den har det, og ikke dele opp for mye. Hvis man jo først er et sted og skal treske, så tresker du jo alt på den gården før du kjører til neste. Så det litt sånne praktiske ting å ta hensyn til i tillegg da. Du har i en del år sått med en hårs pronto. Hva bakgrunnen for det valget? Nei, det var jo, jeg kjørte jo 10 år med Vederstad da. Og så da tenkte jeg at nå kan det være på tide å prøve noe, eller bytte inn den da. Og så var det jo veldig mange fordeler med Hors da, med Pronton, som jeg likte veldig godt. Og så må det jo sies at jeg har jo handlet litt med CF opp innom årene der, så jeg kjenner jo CF-maskinen og Frank Halling og servicefolkene der veldig godt. Så det er veldig, jeg oppfatter det som trygt å handle der. Det betyr mye. CF stiller opp, altså det setter jeg stor pris på, det var mye av valget. Men selvfølgelig, maskinene må være bra maskiner, og det er det. Hva er erfaringene hittil da med såmaskinen? Hvordan synes du resultatet blir? Nei, jeg synes resultatet blir veldig bra. Det gjør det. Jeg er veldig fornøyd. Men det at du kan så litt gjørsel sammen med såkornet, og at han sår jamt, spirer jamt, kommer jamt. Så det er jeg fornøyd med. Hvordan opplever du at den er å stille inn og få såldypt og utmatting? Kommer inn i det. Det mange mye funksjoner, og det er liksom to skjermer på samme. Men det er veldig enkelt å veksle mellom da. Mellom GPS-skjermen og betjeningen av såmaskinen. Så det går fint. Du har jo først en seksjon med jordarbeiderskåler, og så har du gjørselskåler før pakkehjul, eller bærehjul og såaggregater. Men disse jordarbeiderskålene, hvor mye bruker du dem? Sånn løs som det er her nå, så bruker jeg dem ikke i det hele tatt. Men ellers så pleier jeg å la dem jobbe 3-4 cm, går liksom pusser litt i overflata. Og hvis det er sånn som de få stedene hvor jeg direkte sår, da, sånn, hvis det er noen kanter mot noen vassdrag, og at det kan være sånne vannførende drog, så jeg direkte, og da lar jeg dem jobbe litt. Men der jeg gjorde arbeidet litt fra før, så bruker jeg den veldig forsiktig. Fleksibilitet. Ja, absolutt. Så, til årets sesong så ble det en ny årskultivator som du nevnte. Hva er det du
du så efter när du skulle handla tomt redskap? Nej, lite sån allround som lager ett jämnt och gott såbädd efter en körning. Jämn överflata, det gör den. Jag syns han gör en god jobb. Nu har det jo vært høsttag her tidligere, og så kjører du ny runde nå. Hvilken arbeidstype kjører du på? Arbeidstypen på den horsen, den ligger på rundt 8 cm. Men det kanskje litt mye, men det vil bli litt løs jord. Dette arealet her ble høsttag, ellers så pleier vi ikke å gjøre noen ting på høsten. Bare la det ligge stubb. Jeg er jo alltid optimist da. I år blir det bra. Det hvert år. Men vi har jo hatt altså to siste årene har jo vært veldig bra. 2019 var bra, både 2019 20, altså de tre siste årene har vært bra. Og sånn tørr fin høst som vi hadde i fjor. Og jeg kan ikke huske at Treska har levert så mye tørt korn uten å ha det gjennom tørka. Det er jo fantastisk og kan ikke forvente at det skal bli sånn hvert år. Men det er klart, en forventer jo god kvalitet og en forventer god avling. Og sikkert hadde det ikke vært noe vits å drive dette. Noen år så blir vi skuffet, og enkelte år så innflyr det. Så her tror jeg i år også. Men det er veldig mange andre faktorer som spiller inn om dagen da. Økte kostnader og eventuelle kompensasjoner for det, og prisen på korn, og blir det noen fortjeneste på det vi gjør. Det er veldig spennende. Får vi se. Hva tror du kornprisen når vi skal levere av årets samling? Nei, altså, sånn, bare for å ta utgangspunkt i veten, da, så må jo veten opp på 1 krone bare for å kompensere for kostnadene. Og hvis vi skal ha litt økt inntjening i forhold til andre yrkesgrupper, så må veteprisen opp på 1,5 krone. Og det har jeg ikke noe tro på. Jeg tror kanskje at de klarer å få 1 krone, men ikke noe mer. Jeg har ikke noe tro på, men jeg håper at den i hvert fall klarer 1 krone. Og så håper jeg også at det blir lagt inn noe på arealtilskudd. Noe kommer den veien. Og da er det et steg i riktig retning som gjør at jeg kan fortsette et år til. Du får krysse fingrene. Lykke til. Jo, takk for det.